Okay, Mamma Mia. Nå har vi kjempeanlegg her og mange andre steder i Norge som ja, alle sammen kan kose seg, gutter og jenter som var store, og det må jo være morsomt. Vi ser jo alle løper rundt her og synes det gøy. Litt, men det var en kjempe fin hoppbakke, ja. Så jeg greide meg til starten, og så da hoppet jeg til helt til fireren der. Det er bra. Og så falt jeg nederst. Ja, veldig morsomt. Det er en veldig fin hoppbakke det her. Vi har jo hopping her hver eneste tirsdag, torsdag, lørdag, søndag, hele sommeren igjennom. En liten dugnadstjen som sitter vakt her hele tiden. Og det er fullt her hver gang. Selvfølgelig hadde det ikke vært for de midler vi har fått fra Norsk Tipping, så hadde det ikke vært mulig å ha et sånt et anlegg. Da har vi plast i fire bakker. Selv den største optimisten på 60-70-tallet hadde ikke tanker for at det skulle bli et sånt et anlegg. Akkurat ferdig med en av de morsomste dager jeg har hatt i hoppbakken. Nå har vi hatt ca. 130-140 unger fra fire forskjellige skoler i Gjerpen, og de har hoppet omtrent alle sammen. Det har vært altså så bra aktivitet. Vi hadde vel en 60-70 par ski og en 60 par miniski. Dette har da gått på rundgang blant alle unga og gjort at aktiviteten har blitt stor hele dagen. Kanskje sånn der som er 15-14. 15-14 år? Ja. Det var mange. Ja. Så nå er neste trinn i raketten nå, er ranselpost til skolene, og så skal vi prøve å få det på plass til vinteren nå i bakken. Egentlig så tenkte jeg skulle bli en til lærer, da. En? Lærer til skolen, ja. Og sånn. Men nå blir det antagelig skihopper du blir. Ja.